Dette er Monica Isakstuen sin bok «Vær snill med dyrene», som vant Brageprisen nå i høst. Det er en utrolig nydelig bok om det å gå fra hverandre, om å sitte igjen med et barn. Og av og til så har du ikke barn, av og til har du barn, hvem er jeg nå? Og alle som skal mene noe om ditt liv. Et veldig flott språk. Korte, presise og nydelige setninger. Her er Jens M. Johansson sin bok «Et godt liv», en av de beste bøkene som kom i 2016, som også kunne nesten ha vunnet Brageprisen, tenker jeg. Ja. Det handler også om samliv, altså, men her er det, får du historien til en kvinne som er fra omtrent 50-tallet til i dag, og det er en veldig gripende portrett av det, den kvinnen. Og så er det sånn at for dere som er ferdige med å lese Elena Ferrante sine bøker, så kan dere lese denne, blir like lykkelige å lese opplevelsen.